Hei, I dag skal vi ta en gjennomgang av den nye Hydrolift X32S. Velkommen ombord. På X-seriemodellene så har vi mange motoralternativer. Vi har singelinstallasjoner fra 250 hester oppover og opp til 32, hvor du får singel, dobbel og trippelinstallasjoner. Vi bruker ekstremt mye tid til å utvikle effektive skrog for å gi deg den ultimate kjøreopplevelsen. Dette resulterer også I at du selv med store bensinmotorer så har du et veldig lavt forbruk. Bak på den store badeplattformen så har vi en integrert badestige, og så har du flere lagringsrom hvor du har også tilgang til en del inspeksjonsluker, og ting som du skal bruke ombord har dedikerte plasser hvor de festes. På pantry-delen så har man vask. Og rett under så det oppbevaring for gassbluss, en søppelkasse og plass til mer oppbevaring. En god kjørestilling veldig viktig når du kjører båt. Vi har jobbet mye med ergonomien og designet våre egne seter. Her har du god sidestøtte. Du sitter godt og står godt, uansett hvilken kjørestilling du har. Disse setene kan også stilles inn I høyde og framover tilbake, og vris mot passasjerene som sitter bak. I en båt så det viktig å ha mange muligheter. Vi har prøvd å lage en så sosial setting akterut som mulig. Her har du innstillingen gjort som en stor U-sofa. Vi har designet en enkel løsning som at det bare flytte sofaryggene, så har du da fire innstillingsmuligheter på denne sofaløsningen bak her som jeg skal vise dere nå. Mulighet nummer to enkelt å flytte sofaryggen bakover, så har du en fin oversiktlig plass på den store badeplattformen. Mulighet nummer tre at alle sitter I kjøreretning. Og den siste muligheten å legge ned alt, så får du en veldig stor solsekk. På vannet kan man fort bli overrasket av dårlig vær, og da har man som ekstrautstyr en mulighet til å bestille en sprayhood, som har sin plass under dette dekselet her, skjult når det ikke I bruk. Så da det bare å slå av telefonen, legge den til lading, og nyte dagen. Og husk, når du på vannet, bruk vest.